Vi må tappe litt der. Virkelig, altså, ligger på... på ligger her. Rett forut for den... Chanon, det ikke det? Ja. Vi kan tappe lanterna med et minutt da. Nå det ikke lett å se noe så helst bevegelse som skiller seg ut, altså. Ja, vi gjerne. Og det er bare foran dem igjen, er det også bare kok. Der oppe. Hæ? Ja. Se der oppe. Der kommer den røde langkjølte båten igjen, ja. Faen, det er den så ut. Vi hadde ikke grus. Vi hadde gjennom lykta der, eller? Vi hadde grusa, altså. For to timer siden. Ja. Der er det vind, faktisk inn i den der... Inn i den hølet der borte. Som jeg hater, den der bukta. Hvor dypt er det her nå? Det er 83 meter. Nå går alle gutta her da, de går via. Kaviar. Nå er vi snart ved bøya. Det har vært en lang tur. Vi har opplevd mye forskjellig vær. Kapteinen har enda ikke sovet. Duppa. Perfekt. Det kommer ikke med. Fin manøver. Hva det vi ser? Ja, det den bøya vi skal gjøre på Feidersjølassen. Klasse 1, lys 1.20 til 1.21. Vups, så var den like langt unna. Hvorfor kjører du nå? Seks åtte! Der går vi! Over! Skål! Fornøyd med turen? Ja, ja. Å, skikkelig bra! Det er vel en av mine lengste ferder, men jeg tror det er en av de morsomste også. Hvor lang var den? 25 timer. Regner jeg riktig da? Halv to, tre, halv tre? Ja, det ser jeg. Det er drøye 25. Ja, drøye 25. Tre, ja. 25 timer og 10 minutter. Mhm. Kostet jeg ikke. Det var det.